Vi har vært inne på høyverdig og lavverdig energi tidligere. Hvorvidt et system har høyverdig eller lavverdig energi kommer an på ordenen til systemet. Stor uorden ser vi først og fremst på mikronivå. I en gass beveger atomen seg veldig fritt og tilfeldig, og det er kaotisk. Ser du derimot på atomstrukturen i faste stoffer, kan du finne pene og logiske mønster. De fleste bevegelsene på makronivå regnes som høyverdige. Vi bruker gjerne uttrykket energikvalitet, der høyverdig energi har høy kvalitet og lavverdig energi har lav kvalitet. Som nevnt går høyverdig energi over til lavverdig energi, og det er nettopp det termofysikkens andre lov sier. Når vi bruker energi, synker den totale energikvaliteten. Så mens energiloven er ganske oppløftende og sier at energi i universet aldri går tapt, så er termofysikkens andre lov mer deprimerende og sier at kvaliteten på energien hele tiden går ned. Men vi har jo vært inne på at det er mulig å få høyverdig energi fra lavverdig energi. Hvorfor strider ikke dette mot termofysikkens andre lov? Jo, fordi vi er nødt til å bruke veldig mye lavverdig energi for å skape høyverdig energi. Og den lavverdige energien skapes ved bruk av andre høyverdige energiformer. Så totalt sett har vi brukt opp mye høyverdig energi for å få litt høyverdig energi, og summen er et tap av kvalitet. Men om kvaliteten hele tiden går ned, og termisk energi er den mest lavverdige energiformen, vil det si at en gang i fremtiden vil all energien i universet bare være varme? Ja, det kan godt hende. Vi kan trøste oss med at det i så fall er mange milliarder år til. Her på jorda er vi heldige som hele tiden får tilført en god del lavverdig energi fra sola. Så lenge vi får omformet en god del av den energien til høyverdig energi, så kan vi klare oss godt. Allikevel er det lurt å tenke på hvordan vi kan få brukt høyverdig energi som elektrisitet så effektivt som mulig. Varmepumpe er sånn sett ganske genialt fordi den elektriske energien vi bruker faktisk er 3 ganger mindre enn den termiske energien tilført i huset. Dette virker som det strider med energiloven, for man kan jo ikke skape energi. Forklaringen er at huset som system har fått mer energi ved å tappe omgivelsene for termisk energi. Hoveddelen av oppvarmingen skjer ved at et kjølemedium mottar varme fra lufta ute, for deretter pumpes inn i huset der det avgir varme til lufta inne. Den elektriske energien går først og fremst med til å pumpe kjølemediet rundt. Varmepumpe gjør ikke mye høyverdig energi om til lavverdig energi, men pumper i stedet varmen inn dit vi vil ha den. En bilmotor er ikke fullt så genial. I en bilmotor forbrenner man drivstoff som utvikler varme, som igjen går over til kinetisk energi når bilen får fart. Problemet da er at du skal gå fra den mest lavverdige energiformen til en mer høyverdig energiform. For at det ikke skal stride med termofysikkens andre lov, må du tilføre mer energi enn du får ut. Vi snakker da om virkningsgrad, der vi bruker den greske bokstaven eta som symbol. Virkningsgraden er lik det mekaniske arbeidet vi oppnår, delt på varmen. Så jo mindre virkningsgraden er, jo mindre arbeid får vi ut av varmen. Bensinmotorer kan ha en virkningsgrad opp til 30%, mens dieselmotorer kan ha virkningsgrader opp mot 40%. For store skip har man klart å utvikle dieselmotorer med virkningsgrad 50%. La oss ta et regneeksempel. Om en bil på 2000 kilo skal akselerere fra 0 til 100 km i timen på horisontalt underlag, og dets virkningsgrad er 35%, hvor mye varme må motoren dens utvikle? Varmen blir lik arbeidet delt på virkningsgraden, og i dette tilfellet går det mekaniske arbeidet kun ut på å endre kinetisk energi. Pluss at den opprinnelige kinetiske energien er 0, så arbeidet er lik en halv mv i andre. 100 km i timen er lik 27,8 meter per sekund, så når vi setter inn tallene får vi at arbeidet er på 773 kilojoule, og varmen blir på 2,2 megajoule. Moralen i historien er at man får utnyttet energien best når den går fra en høyverdig form til en litt mindre høyverdig form uten å gå via lavverdige energiformer. Jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.